Vi er jo, ja, midt i sirkelen da. Og jeg har grann. Cracka. Deilig. Red to white. Nå er jeg ferdig, ass. Der blir det teier. Ikke sørs. Cheat level, hør. Faen, nå bygger jeg. Nå får jeg meg helt gay. Nå er den under her. Dritlo! Fy faen, han har faen meg ett oppa. Hvordan bomma jeg der? Åh, han driver å drikke minis. Kom hit, kom hit, kom hit. Nei, nei, nei! For faen! Nei! Hva skjedde? Jeg mistet strømmen på kontrollen. Hør du hva sånn? Det går ikke an å vinne i neste gang!